Ja, folkens. Utpå en liten kjøretur. Sånn er det når du må opp og få unger på skolen på morgenen. Spennende å se hva som skjer denne uka her, sånn. I og med at Aukland, som vi vet, fikk en liten strekk. Håpe at den var forholdsvis ufarlig. Men vet man aldri med strekk. Det kan være så som så. Håper inderlig at Love er tilbake og klar for å kjøre på igjen ja, rett og slett i dag av, enkelt og greit. Og at han har muligheter for å være med i mot Senja. Om ikke fra start, så i hvert fall som innbytter. Og så har vi da Lindstrøm. Selv om Sulakis gjorde en knallinnsats, og det ikke er noe i veien for at han kan starte igjen, så ser jeg på det som viktig at hvor færre skader vi har, hvor flere strenger har vi å spille på. Så ja, nei, det blir spennende å se til helga. Senja 6 strake seire her. Det kan fort bli en sånn typisk kamp hvor det er litt soloverføring her. Kan fort bli en sånn litt sånn snublekamp. Personlig så tror ikke jeg det skjer. Jeg tror at de er så sultne på å rykke opp, og jeg tror de er så ydmyke i forhold til den jobben de skal gjøre i år. Prøve å bytte håndene. Skal vi se åssen det går. Sånn, ja. Jeg tror at jeg kommer til å gå, rett og slett. Jeg har på følelsen av at vi kommer til å knalle til. Så kommer jeg jo med før kampen-analyse på egentlig på lørdag, men jeg vurderer om jeg kanskje skal kjøre den allerede i morgen. Få litt bedre tid, sånn at flere folk har muligheten til å få vært og gjetta resultatet i feltet. Som dere vet, så har vi jo nå gjort det sånn at de som er abonnenter på kanalen på YouTube, kan på det programmet før kampen være med å gjette resultatet. Og så trekker vi ut noen vinnere der, sånn som får FFK-effekter. Det kan være alt mulig du ender opp med å få. Og som sagt, det er levert til oss og sponsa av Aristokraten. Så Og som sagt, Aristokraten har veldig mye fine klær nede i butikken sin for tida. Så har du noen grunker til over som du ikke har fått brukt opp i ferien, så anbefaler jeg deg å dra ned og svide meg og få det fine flagget der sånn på klærne dine. Altså, du trenger ikke være spiller for å være stolt av å gå med klær med det flagget. Så det blir spennende, folkens. Og så kom vi jo i går med en ny programserie da, som angår spillerne i FFK. Som jeg sa, så kommer vi til å prøve i framtida til å hovedsakelig intervjue publikum. For vi er jo en fankanal, og det er hva fans sier som er det mest interessante. Vi har også lyst til å intervjue spillere, og vi har jo serien de som bryr seg ekstra mye om FFK. Det er jo også noe som er viktig for oss. Å intervjue mennesker som har gjort spesielle ting for klubben. Så vi begynner å få en del forskjellige programmer som er oppe og går, og vi kommer til å fortsette. Nå var Håvard Jensen ut først, og så får vi se hvem det blir. Det har jeg egentlig allerede avslørt, hvis du
Men du må se videoen for at du skal finne det ut. Så se på videoen, han ligger ute på YouTube, så det er bare å titte. Så se på den, så snakkes vi.